it hard. Stær lite fra Shakespeare, og hver kvinne ligger flat. Hun rik og kan hende litt stedig, pakk ut kjøpmannen din fra Venedig. Hun gift med sin tredje mann ære, kunne å stå frem som Henrik den fjerde. Vil han da ikke gi deg noen bonus? Husk hva Venus da ga til Adonis. Stærlig du var Shakespeare, og du seires godt. Stærlig du fra Shakespeare, slayer på et sitat. Stærlighet av hva seg spil, og hver kvinne ligger flat. Når en skjønn jomfru sitter ved sømmen, nyn noen toner fra sommeren av strømmen. Straks hun tenker på brudeutstyret, og på deg gjennom vintreventyret. Vel, jeg kan ikke troskap for Sverige, men hva sier du? Neppe på bjerge. Nei, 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 det er Ludvig Kolberg det oppommeren. Er det det? Ja, men det gjør ikke noe det, men. Nei, det har du rett i, for han har Intostet Litte fra Shakespeare, og han seira stort. Ja, det har vekk vi to gjort. Jeg skriver om jeg seire stort. Mange har spurt